Her på Maximat Nordby endelig ferskvaredisken fylt opp etter et år med tomme hyller. Og kundene, de tilbake. Tusen takk. Kjempegod. Smakte du bedre i Sverige? Ja, vi har mer utvalg her enn hjemme. Det jo det som det store, da. Synes jeg. Det som å komme en godtedisk. Det har gått 2 år siden han var her sist. Og sammen med andre nordmenn sørget de for at svenskehandelen sakte men sikkert stiger. Det var jo så ille at det var jo 99% av omsetningen vår som var borte. Og når vi nå da etter lang tid ser at kundene på vei tilbake, så jo bare å være glad. Rett og slett. Glede seg over. Ja. Jeg bare snakket om at vi eventuelt hadde noen oksemedaljonger, men det skal jeg sjekke, så skal jeg komme tilbake til det. I fjor måtte han si opp og permittere 140 ansatte. Men nå har han tilbudt alle jobben tilbake. Det var svårt å beskrive. Det var bare, han var nøyd og glad at få gjøre noe riktig igjen. 2 mil lengre inn i Sverige merket de også at handleglade nordmenn tilbake. Ja, men det jo kjempedeilig. Det mange kunder som man har saknat under det året som har vært, som annars bruker komme noen gang i måneden, så der, som man har en god kontakt med. Og de har vi så klart saknat. I fjor kunne vi nesten vente og nesten være ensamme i butikken vissa stunder, og det er vi ikke nå da. Hvor lenge har du stått i ferskvaredisken? Jeg har sett det. Nei, jeg har stått der i kvarter eller sånt nå. Jeg er ikke så lett. Jeg må ta det blikket ferdig, vet du. Da går jeg. Ha det bra. Hei.